padlet inn til plassen hvor jeg skal slå opp leir, og der fangsten til nå. Fin ørret. Den blir god i panna. Nå som jeg på kanotur i Mykland, da ser jeg tydelig spor etter brannen som har vært og haia her i 2008. Det jo 9 år siden nå, så det vokser opp ny skau her, men brannen brant ned store skogsområder.